Dette er Brian. Han vokste opp i en kristen familie. Hadde en barnetro. Men når du er eldre, så sier at du følte at du mistet troen i mange år. Men så har du kommet tilbake til Jesus slutten av 2023. Nå er troen noe personlig, og du føler at det neste naturlige steget er å la seg døpe. Fordi at du ønsker å vise meg mer enn bare ord, at du virkelig ønsker å leve i etterfølgelse av Jesus. Da spør vi deg, Brian. Tror du at Jesus Kristus er Guds sønn? At han har dødd for deg og stått opp for deg? Ja. Og velger du å følge han som din mester og din herre resten av ditt liv? Ja. Da på din egen tro og bekjennelse så døper jeg deg til Kristus i Faderens, Sønnens og Helligånds navn. Begravet med Kristus i dåpen. Og reist opp med Kristus i dåpen.